Hei, mange god dag, folkens. Dette er Alacho. Klokken 18.00 i dag kommer jeg til å ha en livestream på twitch.tv/alachomc. Du bør stikke innom klokken 18.00 i dag på twitch.tv/alachomc. Vi skal ha minigames, det vil si vi skal kanskje på Hive, vi skal kanskje på Vineplex, vi skal kanskje på Hypixel, vi skal kanskje på It's Harry and Jerry. Det er helt opp til dere hvor vi skal. Så møt opp klokken 18.00 på twitch.tv/alachomc, så blir det noen fete minigames og noen morsom underholdning, så snakkes vi da. Ha det bra!